Jeg har elever som trenger å jobbe med kompetansemål fra lavere eller høyere trinn. Kan elevene få tilgang til dette? Ja, det kan de, men det er det du som lærer som må gjøre. Elevene får automatisk tilgang til innhold for det trinnet de er registrert på. Men du som lærer kan tildele elevene dine innhold fra andre trinn. Både hele læringsstier og enkeltkomponenter. Hvis du for eksempel er matematikklærer på 5. trinn, så kan du dele innhold med elevene dine fra hele fagsøyla. 1-10. Elevene vil finne det du har delt under fra lærer.